Kjører du Rikke? Storfavel i termer sier som Erik-Katarina Stiberg, hun viste hurtighet og flott svømming i forsøket. Hennes jente under 1.10.09.99, hun åpnet på 32.7.32.80 i dag tidlig. Og det Stiberg som går direkte i tet her. Og vel kanskje nærmest følge av Nordenstam, som best når hun har fått litt oppvarmingsøvelser i kroppen. Og det Stiberg som først ute på 32.6, Nordenstam 33.5 og Brekke Stavanger på tredje på 34.12. Og så vi at Sara har en del kontakt her om at vi var mye tidlig. Og det Sara Nordenstam som slummer seg inn på Katarina Stiberg her. Brekke fremdeles på tredjeplass. Men her Katarina Stiberg og Sara Nordenstam kommer opp. Det den Sara som har størst kraft. Og det det. Skal Sara ta sin andre gullmedalje? Katarina Stara. Og det Katarina Stiberg. Det dobbelt gull. Katarina Stiberg og Sara Nordenstam.